til tøyn som lortar. Kvinnan som visste hva henne hei hent, kom nu rødt og skjelvande og falt ned for honom og sier honom alt som det var. Ta sier han ved henne, dotteren, trygg tøyn og frelst je, fær i frie og vi frusk av plave tøyne. Så jeg digger stien i her og i sin her. Tur hørt om Jesus. Helt en egen drastje i tøyne hjarta og gjør bruk av rombraun og tutsi at hvert han og kallar av navn Herrans han skal være frelstor. Hever du oppleva Jesus endefuande verk og i tøyne løyve. Jeg vil seta spurningene til å hava en målståmann som røyner at vidleia, øya, drepa og forkoma. Gå i elskaje lortar. Seter hendan livsens spurning, når nevnte Jesus vid je. Kanskje du ikke kjenner datoje, men du åtte er kjent en tøy uten løyve hver Herren vidtjeit je og visste til evangeliet at han var sarte for bråtøyne, såra for miskjer okra, og straffen var løgd av han, så også få fri, og vi svaren hansara grødd. Ja, vi har hørt så mankar vittnesborar. Et ta og i leie mye knæ, hvordan mange kan ikke rønt dette av Sarepta. Ta jeg og boe sammen. Jeg har hørt så noen vittnesborar fra fyrre av, mittlån eldre atterlige, hver og foreldre, ommor og abbar, bøkte sønne knø, sammen av sønnen, inn i kammeren, her som de var, ta Herren kattleie, og de takka i Jesus for frelsene, og gå ikke i vår til hans herre. Gåe viner, nær hver handan løtan tjatt her. Ta at du stå i for herren om, og valgte han. Sett i alit tøyt av han, og tog mot i honom som tog noen frelsere. Må herren styrke deg om. Jeg håper at det kunne være en oppmuntran nu møter skal halda av fram at et godt fundament av leiene til Herren for at jeg kan være løgt. Som det stendt skriva om oppgavene til Johannes Døybarnen, jaune Herren veien. Jeg vågner at det her kan være til at gøtan satt her, at Guds kall kommer til tøyen, og at du begynner fetene mot Herren. Herren kommer kjøtt, gjør ditt reier, å møte gode tøynen, som skriften sier. Nå får jeg synes jeg sang om en mamma som sammen med sine badne, og til einfalde hjertens takka Jesus for frelsene. Min mor lærte med han færa til god signe i ødel. Minnes är som löjt och lav i sångar stå. Och i mår samman vi med la och bär. Bär Jesus, bära vi med som älskar er. Vi lærte tjeva honom eina tø.
Her løyd, her glede frier at få. Her et løyvan fær som takka vi. Ein drekkur her og aldri hyster meira. Og måvor lærte med han færa til. Da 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 da. Säger att Jesus døye fyrir meg. Og Golgata han døye fyrir meg. Han elskar meg, tog alla heimsins synd og synd. Vær slien sportur sartur fyrir meg. Løyd, glede friur få. Av et løyvan fær som takka vi. Ein drekkur her og aldri tyster meira. Og måvor lærte med han færa til. Ein tøkk til Herran, og det gjør de alla mån. Takk for det, Svein. Neste hangen vi fra Sinja. Jeg tror ikke men Kristus mer, og det sikkert alt kjennene inne, men han øyelig kjøttere lærer, og har øyelig god år. Ja, vi får takke. Ta himmel gav, ta största givet
kommer dubbelt kvartetten när jag var inne framförsle. Gör så väl. En sanche som urenskon som åpner regnet eller tøtt til akkara. Det er urenskon. Vi er ferdig å synge en sankatrat, og det den kjente sangen om spørsmål kvøy. Kvøy var han eldur til Golgata træ. Kvøy simar, kvøy hekkan her, Sakariasen tøtt.
fyrnast hans kærleika tå, kvui, og kvui øtta skal nei, nu og han mer heilt luita må, kvui, og kvui øtta skal løt vera han at mun miskjer og skuld, han tok her sjolvor av seg, kvikta hver sin bægir skjønlig og dol, han galt her alt fire med. Hjertelig takk til Dobbelkvartetten av Ebenezer for hjertanemande sang. Nå for Jastrid Adol Sørensen at tale. Ja, det er sånn at man passer alt til morgen. Ikke men Kristus mer. Jeg som sankeren velja sier det så som jeg ikke det skal være. Ikke men Kristus mer. Det virkelig stått til det være her, og så ikke så store mannfjølt, og jeg vet at jeg lurer eisen jeg har nett noen. Og det godt at kunne være sammen, og det godt å samles om Herren. Nå det så mye tillkommen at home kan minnas da som helt liten jenta var vi mamma i det samfunnsstevne i Saltsølen, så man være nok skomne trådene. Og jeg vil alltid elske Gynja møte og være sammen om Guds år. Og til at Gud sendte sin son og i heimen som menneske. Jeg må si at jeg undres bare mer og mer om dette. Om hvordan stor Guds nøye at han ville lete sin son som offer for synd. Han som ånka sin til gjørst. Han lete han som offer for synd. Dette et størst lønntarmal. Hvordan god langt fra at i åren heimeren var skapt og hoksa i en atlan av bjarga mannaatene. Og i langt tog, jeg vil si flere viker, så har en sanker jeg sunnje for meg sjølvan, og han vil gjøre nekk i munnen hun hjemme i eisene. Og til sin sankeren som vel kjenter, underfotla frels og fanne, frels og fruja, evige, ta mot hjärsta komma känna Jesus som en frälsare. Och det är en underfull frälsa. Det är störst att känna Jesus. Och det är gott att känna han. Och det kan I vittna. Jag kan ett längt liv att det var fylls vid honom. Jag kom som en ung jenta till trygg var Herren. Jag tycker vi har heimen av badna trygg, men jag var så repta först för 11 år gammel. Det har gjort det greit for meg, at dette var noe som jeg selv måtte ta en støv til, og jeg fikk fri ved god. Og det var godt å ha Herren vi, og I øtlom vi I skiften. Neste vers I sannsjen sier, «Bira som jeg kan bære, vi hans fot letja kan, kraft til strøy og hjelp I rønton, gjøk noen bøn alt og fann». Ivskriften hjärsta tikkara øttest ikkje, til trykva av god, trykva av med vi. Dette år som Jesus sjálvor sier, og han setter, og I bøypene som vi leser det, så stender et utropstegn at han fyrer. Det som han så innerlig vil si etter her, han ønsker at trykva av god og trykva av med. Han ønsker at vi skal være frelst, vi trykva han. Men också det som Svein säger kan trycka vi tog som vi tryckva. Men hur vi tog som vi höra och hur vi tog som vi läsa och som vi så ofta har hört.
Og det har vi også sett nå om eisen da det narskast en tog, hva vi får høre det som søvner atter som vi så ofte har hørt. For jeg leser sett om Marie og om Josef, om Tara Gjerstale og Tara Trygg og Tara Alit og Gode. Maria var en blå ung jenta. Hon var trolova. Hon hei våner og gleder og vantaner for framtøyna. Men så hendte neka som brøtt i alt. Og vi leser i Lukas 1, fra vers 26, at i satta måned var Gabriel angel sendur av Gode til boi i Galilea, som eiter Nazaret, til mått som var trolova vi mannen i at Josef av huset Davids, måtten at Maria. Angelen kom inn til henne og sier, «Heil til Noaja, Herren vidt her, sikna erst du mittelen kvinnor.» Rassla fall av henne av åren hansara, og hun hoksa i om hva henne helsa om til hava at tøya. Og jeg undrer, vi kan stekka litt her, altså hun må være blitt pura forskrekt. Det er gosser verre. Hva hever henne helsa at tøya. Men angelen sier vi henne, og det er det samme som i utskriften eisen i hjertet, det er øttest ikke. Angelen var kjøtt å si vi Marie, øttest ikke, Maria, du har funnet noe i Tjagode, og nå skal du være ved baden og eie sånn, han skal du kalla Jesus. Og vi kjenner så vel disse søvnene, men ta i til nå til jåler atter, for høyre han atter og atter, høyre hva søvnene sier, og lese vel at det som de leser. Hva skulle Josef nu gjøre? Han var jo eisen av pastor og gjes ned. Vi tror at Maria, hon var lojen og ivergiven til god. Hon visste eisen i hetta for å få konsekvenser. Josef hei 2 muligheter. Han kunne lette Marie være steinar for sin otroskap, etla han kunne skiljas fra henne og leisgjeve henne fra lyften og terramiddelen. Og til hver til han hoksa jo atle jeg gjøre. Jeg tror lovelse til at døven var lykka bindande som et tjonarband. Men så, det stender i Matteus 1. kapittel, her leser vi om Josef, at men vi til at Josef med henne var rettviser, og ville ikke gjøre henne til skammer for allmenningen, atle han løgnelige å skiljas fra henne. Og jeg halte akkurat det her som suttja vidt eisene hvordan reilige og i medveren Josef Kanskje ikke så løye godt valgt i akkurat han. Og så leser vi det videre. Men medan han hoksa om hettar, visste angel herren seg for hånden i drømme og sier, Josef, soner David, øttast ikke teka til til Marie og kontoina. Det som i henne gitt av hele andan, og hon skal eie son, og du skal kalla navn hans er Jesus. Han skal frelsa folk sutt fra sinton tarra. Atter her suttja vid, tuttningen av hvor kom Jesus? Hva var atlan godt sett av løndarmale? Og vi suttja Josef, akkurat som Maria, han var lojen, og han gjør det til som angelen hei og avlagt honom. Og Maria eier sonen Jesus. Og det var ikke om det beste omstøven, hun åtte han. Men her andre marskene som hadde opplevd størst ontor og hørste seg glede på, så beste bøyene mannen at det nekran til ei hørst. Tekkon det en frelsare føtter som Kristus Herren i stedet i Davids. Her får jeg leita opp badne og komme til fjøse. Og her funnet her badne. Vi kunne umynda okkon hesa sjån, der sjåe. Eina mamme, vi eina nøyborn og badne, og i fentsjonen. Nøkker sjån bedre enn a suttja til. Tank gleden at et nøyborn og badne født i heim. Men
henta sjonen hever størsta karlasjonen, og i nekar hever seg, karlaken og gleden, til hetta batne var født vid einon endamale, og til var at dodja. Til han skal frelsa folk sutt fra syndon tarra, og tikkon i det en frelsare fødder. Samfunnet mittlen god og menneske var bråte, og til samfunnet yngste god så innelig at rette opp at. Han yngste av et ødel skulle være frelst, og han yngste fram om alt eie okkara hjärsta. God elskar te. Han elskar te akkurat som du erst. Jesus sier sjálfur i fjallapratikene, i kapittel 6, og vi leser fra vers 13, her sier han, «Fjære inn i trånka postre, tog postre vort og væren breier, som fører til undergeng». Ekvelig alvarsamt. Dette Jesus ekne år. Og det mange som fer innom det. Og så sier han hvor jo postre trångt og væren smäller som fører til løyve, og det få som finner han. Så måste du huxa och tänka av det själv. Och vi ber det virkelig göra det. Hver vei du av? Hver fører han veveren 2 gånger etter til? Jesus ønsker å gjøre til løyve. Så han veveren som smäller fører til løyve. Til evige løyve. Og han ønsker at du som tror på han, og jeg vet at som trykker han, og her nekk inni som trykker han, han ønsker eisne at eie okkara hjärsta fullt og helt. Jesus mittelmæveren som fikk samfunnet vi god i ordan attor. Det ein god og ein mittelmæver mittlen god og menneske. Menneske Kristus Jesus som gav seg sjølvan til løsegjalt for ødel. Guds atlande fyr tær og tøyn og løyve ikke minne enn et nytt liv. Han skaper noe nytt. God ønsker at gjøre det et nytt hjerte, og at du tror at sånn hans er Jesus Kristus. Og vi leser eisene i Bibelen, og i 1. Johannes brev, at God kærleidje. Han kærleidje. Han elskar te. Og kærleidje hans er ikke avvarskaver så som okkar menneskeslig kærleidje Han ikke avvarskaver av om du trost øyla negv eller størst, eller om dine tankar og kjensler rettar ifri hånden. Om du huksar så gjør du kærleidje menneskeslig. Kærleidje Guds ikke avvarskelig som okkar og kærleidje Guds heldre ångkant og opphet. Ångkantøy. Heldur ikke om vi vanvir han, ikke legge ui han, om vi vreka han eller hå han. Guds kærleidje brøytest ikke. Og okkara gjerer, den brøyte heldur ikke Guds kærleidje. Og minkan ikke. Men okkara gode gjerer, ødja heldur ikke om Guds kærleidje. God elskar, og han kærleidje. Dette ikke god tøyender. Vi høyrer sånne ringtøyender. Man tar nästan att läsa i milen eller täntra för utarplasjonvarspe. Men vi tar god tøyende til tøyende det. Og kanskje du gjør den strøyst vi imist. Men minst til god elskar det. Og får vi et verlig fætre i som stora karlæga, så kan hesen karlægen fullkomlig brøyta okkara hjärsta og gjøre okkur meira loik i Jesus. Og hvordan var Jesus? Han gjørtes menneske og levde som menneske, mittel mennesker. Og jeg elsker å lese i evangelien og lese og suttje hvordan Jesus var, og hvordan han bär seg under alle mulige omstøvene. Vi leser til dømes om Filip og Andreas, som var til steder sammen ved hin og lærersveinen. Da jeg var østkjemner om man skulle gjøre 50 måneden at ete. Jesus takkar. Lærersveinene røpte av øtta i stormen. Jesus svev. Peter tog til svøret for å bergast vid tjenere høvdspressens.
Jesus grøtte sarta tænaren. Ta i lærsvennen svik i han, rymte han ikke heim og rinken høyre. Ta i Peter avnokta i han, gjørst han ikke sintur, og ta i hermene spurt i anlite, ta vær han frisamur. Han fyrgav sunn og fortjentån, han yngst i ångkant i hevnt, han misti ångkant i male ur eksjon som honom var sett. Toi menneskesåneren kommet av leit etter toi som fortapt der og frelsa det. Og vi suttje eisne Jesus i gjeranstenen, hvordan bøttene flokkast om han femte teg. Han klettest i liljene av marskene, han klettest i å tjene øron, og han klettest i å djeva folk nutjar møvleikar som høtte tropleikar. Spårningen trus du av Jesus. Han elskar det så nekv at han heldur at du varst verd eller verdra dodja fyre. Han innskjer å frelsa det, og han innskjer å gjeva til et nytt hjärsta, et nytt liv. Og han er ved mal og atlaner fyre akkurat tutt liv. Vil du lete han sleppa brøyta tutt hjärsta? Du til reier til det? Roland byrja i seg samfladsstevning å som kletten som vi løyta av. Og han leser dette verset. Kom til hans er en livande stein som visste vrekar av mennesker, men god til utvalder og dyrabær. Og ta Jesus enda i fjallapratikna. Ta sier han disse søvnene om 2 menn som bygde hus. Og han sier i Matteus 6:24, hvert han som tog høyres i årmøyne og gjør etter taimon, ver løyker viti og manne og bygde huset av Hetlo. Grovrekne kom, eierna vokso, og vinterne blåste og rakte etter hus, men det fall ikke tog til å være grunta av Hetlo. Men hvert han i høyres i årmøyne og gjør ikke etter taimon, ver løyker døra og bygde huset av Sante, grovrekne kom og eierna vokso, og vinterne blåste og rakte etter hus, og ta fall, og fall tess var størst. Bytjer to å trykka grunn. Jeg vågner virkelig at du ikke først ut av disse høtlene utan du finner greie av tog. Og at du kan komme ta seg ved omkran som kan be av vittar og hjelpe deg, det som vi var kjente. I en feil enda vi har lest det sørste versen i sannsyn som jeg leser ur. Trykker salmon og Jans håndton, han mer heldur evigt fast. Frier mun som flowen støyer, nøye pakten aldri brast. Og om en vittnesbord skal være, det som Nilai sier, at når han mer atlar dier, ryka nøye han ser nær, og ta mest til han trønke, stendur tryggvast han vi mer. Amen. Takk for det, Astrid. Vi får synge Jesus halt meg vid til en kross, og det er velkomne å reise deg opp. Så
Jesus vil og boja, brått og skøy noen kjemur du, kjøtt stund til loja, kross og ren, alt moi næra bære, til et her og i himmelen og bedre prøys fram bære. Nu talar just i Tune Bank. Ja, jeg vet mest jo i at som Svein nevnte, hetta er god sær til, og jastet hva som hette om kærleika Kristusar. Og til det som er rotig med en av tog, det er en sanker om kærleika som vi finner i Gamla testamentet i Hasonsjen. Og jeg vil gjengst at jeg kunne lagt at seg til hesen og gjørst det størst for okkon, hvordan høgt Gud elskar okkon. Den kvinnan som vi leser om i Hasonsjen sier hetta, svørst er, men inteslig korsene. Hun sier, vi hikk ikke ert mer, tog at jeg så brent av solene, siner mauer munar var ytler vi med, og sette meg a røkta vinkarannar. Min ekna vinkar har vi ikke røkta. Så sier han etter senast, hvor skal jeg genka som vilst kvinna tja fyltjon fela jeg muina? Så det her var en kvinne her som sier noen ting om sitt liv, og da vi så koma til senast i Jesu Sanje, så sier hun hetta, ta var og egen hansara, som ein vi finner fri. Så vi har en kvinne som fer fra, eller fer i jøkna, egentlig stora brøyting i sinne liv. Og jeg vil gjengst at ta i to har vært møte i kvöld, og til vi har vært hårstende bådskap og tale i kvöld, at det samme vil det hente i tøyne liv. At en stor brøyting for fram i tøyne liv, og til møte Jesus og Kristus. Det gav ditt liv i til ham. Henne kvinnan helst være vekra, men hun domte ikke ordentlig støvene som hun var ui. Hun kjell seg vilsta. Vi tykker vi at mange mennesker kunne godt kjenne seg så løsner. Kjenner vi dokken okkara beste utgav. Blomar okkara liv. Vi da røttom sted. Genga vi til røtte leiena i livene. Og hver skulle vi fylgjast vi? Skulle fylgjast vi her som hiran noen, eller her som leier noen, her som bølger noen. Det er ikke vi akkurat livet som kan gjøre at vi enda vi så med nye støve som henta kvinnan sier at min ekna vinkar, mitt ekna liv, det har vi ikke røkta. Og hun sier hette at brent av solene. Hun har vært til hardt arbeid, soblar omstøver. Ja, og vi kunne også om at tar som hadde sett henne til hette våre syner, mauer, munar. Henne er ekne brøvs, ekne holdt og blå. Og vi kunne godt se dere handa spurningen, hvordan ber det til at de som ringkast ved mennesker, vid mennesker. Hvor det så løsner? At mennesker føler sitt liv, at man ikke kunne røkta det. Det er ikke blåma, så det som det kunne til å blåma. Vågne bøypene symboliserer med en annen glede. Og henne liv, hva fyllte hun, hva kunne hun fylle i sitt liv? Hva kunne hun fylle vi? Og ja,
vin og rusande løyer til en ting som vi godt kunne fylle i okkar liv. Men arbeid, karriere, utkjønt, okkara hos vel vi trener, vi kunne lese, vi kunne granska, vi kunne samle okkar rydgjødømme, vi kunne gjøre alt mulig og fylle alt mulig i okkar liv. Men det er det som får okkar liv av blomma, som det åtte og som det eier av blomma. Det her som vi nevnte hette godt, men hette det beste som vi kunne finne i livet. Kvinnan sier i början i Hasangen hette at «Tog kærleidje tøyn bedre enn vin». Her er nekka, og her nekka som bedre enn det som vi kunne fylle inn i liv okkara. Hon har møtt en manne, og hon kom å kjenne kærleika hans herre. Og i hese mannen og i hese kærleika fann hon en fri. Hon fann fri. Og jeg vil de yngste vid ødel, vi kjenner ødel disse kjenslene av hva det fri. Da her han kunne fara nyer, vi kunne slappe av, fasaden kan fara vekk, vi føler oss trygg, vi føler oss elsker. Ja, man kan sagt nesten ta man kommer hjem med flåfæren og flåtøttene sier velkommen hjem. Det er en deilig kjensla. Og så kom hon her til. Da leser jeg om i Hasangen, og det er et av beste bråtet som her nekka og bråt i Hasangen, som jeg elsker. Men et av timene hetta, som vi leser i kapittel 4, og det går herfra, hver medveren eller brukkommeren sier hetta vi henne. Hon sier vi hetta vi henne, kom vi mer av Libanon, bror min, kom vi mer av Libanon, kom Åman av Amanatinte, du har tidsi hjärsta mot, syster min, bror min, som karlaget tøyn livshelor, syster min, bror min, hvordan menn kan betre enn vin ikke karlaget tøyn, hvordan menn kan betre enn atlar engande orster ikke engen av smyrslen tøynen. Honengur drøyper av varren tøynen, bror min. Engen av klæven tøynen som engen av Libanon. Stongter orstagrærer syster min, bror min, avstongte brunner, innsikla kjelta, og han heldur av fram i hesen heter Negv, men la oss bare lese dem. To vekser opp som lund av granateblatrøvun, vid døyrun avvøkste, cyprusblomon og nardusplanton, vid nardus og safran, kalmus, kanele og alskjens røygelsestrøvun, vid myrra, aloe og hinnom besto av alskjens kryddorstron, kjelta og i orstagøren erstu, brunnor vid rennande vattne og streimon av Libanon. Jeg vil lise nok nekva av hesson som brukkommeren, la mæveren sier vi hessa kvinne. Det som jeg alltid så godt av suttja, det hva hoksa i hon, og hvordan sa hon seg sjálva. Ikke hitt etter mer. Svørst? Vilst? Hva ser brukkommeren som Svein sendte, ta han hikker? Hva sa brukkommeren? Så han en ytla røkte han vinkar? Så han en brenta kvinne? Nei. Han beskriver han at du ikke bare en vinkar, du en orstagar, du en lund. Du ikke bare en lund, du en lund vi alskjens døyron avvøkst, full av vøkstre, full av gåen enka, veklar utskjønt. Og tid, han sier, du har tid til hjertet mot. Og dette evangeliet. Dette evangeliet. Jesus Kristus, da han ser til, da han ser med,
så ser han et dyrabart, et underfullt menneske som omättelig anlegg verst. Og ta og Jesus sier dette at tog så elsker i godheimen, som Jasser var inne i, så var det ikke en god som lengt bort, som synte kalter, fjærstøve, men det en god som sonen sønnen Jesus Kristus kommet nær, og han elskar oss. Det som kan brøyta okkara liv, til kærleik Kristus er. Til hvor så størst vir han ser i okkon, at det kommer hendan heim, at djeva liv sutt. Men det et som vi sutt i hesten som vi les. Det at han sier stongtor urstagar. Avstongte brunnor, innsikla kjelta. Her ikke gongt. Jeg slipper ikke inn. Det samme galtande i tøyne liv. Jesus Kristus får ikke brådas inn i tøyt liv. Jesus trånger seg ikke inn. Jesus stender utanfor og sier, jeg så ikke til som et dyrabart, elskelig menneske. Han sier etter at seg, Lukas som han bruker om seg i broren, han sier, kom vimmar. Det er ikke Jesus eisen i kvöld. Han sier, kom vimmar. Men du måste leta meg opp. Og om kvöld, hvis du leter opp, så kommer Jesus inn i ditt liv. Her og nå. Og tar vi lesa i Hasansnon, dette, tar broren leter opp, så skulle han lese til i 16 i kapittel 4. Vi på føringa burde vel kjent at det er. Hun sier dette, vakna norranvinter, kom sunnanvinter, dette kjenner vi alt til dere storm og vever og vind, men hun sier dette, blas tjøk noen orstager moin. Hør nå, hva det hent i henne løyve? Blas tjøk noen orstager moin, så enki hansara streimar ut. Så sier han dette, heie viner moin, vilja komme i orstager soin. Og etter å si at det var ikke henne orstager. Hun givet sin orstager ive til sin brukkom, til sin mann. Og så sier han dette til at og nåte dyra avvokst hans herre. Her var en stor prøyding for fram i henne liv. Hun sa sitt liv til å være kjær hessen vine. Hun sa sitt liv til å være dorst og fullt av gåen avvokst. Og brukkommeren sier i Ørn 5.1, han sier, som svær til det som broren har sagt, ja, jeg kom. Som sier Janne, hvis du kvöld, let Jesus komme inn i ditt liv, så sier Jesus, ja, jeg kom. Til senast så kunne vi spørre, hva er dette en gammal kærlagssanger, en esterløske kærlagssanger i Gamla testamentet, hever tjennega sia for okkon i det og Jesus Kristus. Paulus skriver i Efesusbrevnen, kapittel 5, til samkomna her. Han viser til tjunabandet, han sier hetta, eller viser til skapanna og tjunabandet, «Tu skal med vår færa fra feirmåver, og halda seg til kone søyna». Og teibæger skulle være ett holdt. Og så sier han hetta lantarmål er størst. Og så hugsa vi, og halte jeg ofte, ja, men så mener han vi tjunabandet med mann og kone. Men Paulus sier noe annet, han sier, det er Kristus og samkomna i hugsa om Jesus. Jeg har hatt det størst landarmål, hvordan høgt Kristus elskar samkomma søyna. Og hver er samkomma hans herre? Det er hver og ein som har tidlig mot Jesus Kristus, lov hånden i sitt liv. Og da sørste skal lese dette som Paulus sier bare fram undan, vi gjør det 25 til 22 tid, men elsker koner tikkere, en så Kristus elsker i samkomna og gav seg sjølvan for i henne. Og så er det noe velkjent vers, men så langt ni sier han dette, så han sjølver kunne leia samkomna
framför sig och i dörd, så detta, utan plätt, rocko, eller näkas lukt. Jag har också bara monen i mittlen, dessa kvinnor som säger, hikk ikke etter meg, brent av solen, vilst. Og en dag for hon, og en av hver som sett ut alet av Herren Jesus Kristus, å kunne være leit fram i dårtene, utan plett og utan rokk. Så tar vi komma til Jesus som vi vi ødler nokre løyve, og vi kjenner hvordan høgt han elsker rokk. Lov honom inn til et løyve og takk mot honom, mot innskjøtt til tøyne kvöld. Amen. Vi tverra sinnsattor en sang dubbelkorretten. Ta vi for 45 år siden börjar vi at vennja saman. Ta kom vi kjøtt fram og henta sangen om vinen. Jeg fann en vin, og fann en vin. Jeg ikke før han kjente, vi kærlagsbånden drog han med, så til så inn mer vente. Vi tar var sunnkjan med en gang før, ikke snakk senast, nei. Men han er lika aktuell. Jeg fant ein vin og kvann ein vin, ikke før han kjente, vi karlais ånden drog han med, og så til synner vende, og nu tja honom heldur mer, hans hånd som ödlon rävor, det hans, og han mun, ui äver, ui äver. Jeg fann ein vin og kvann ein vin, han ser alt valdet meie, han frelse og han leia vil, og ødlom lussens veie, med vatrar dörden er via, og tøy om alt hver trævor, at vætja virska vinna nu, og kvila så i evig. Jeg fann ein vin og kvann ein vin, så gåan heiman samman, eit forsvær sterkt, ein leiara, ein vin som ångan annan, kvært valg kan røyva med ut ur, tøy hånd som ödlon rævor, skal deie løy, skal helvete, nei han mun ui evig. For om hesa tøyna, for halvtrysjaren sjøen, satt jeg heima og lese bøkene som minnes meg rett, kalles teoriprøven, eller køreprøven. Jeg skulle opp til køyrerøynt for å få kørekorset. Minnes vel hentet dagen tar jeg køyrelæreren, og jeg førte ut i større lastbilen, og jeg skulle inn i ferslene og med på inn i havn. Og han sier med Alexander, vær 4 gaver. Du varst ikke hva kan hente. Og så greit han fra at her kan komme et bad, her kan komme en kone, en maver, her kan komme en annen bil, her kan hente snegg, utan at du
varsta. Vær fyrirøygaver. Så igjen da har vi vært en trutja for den nyrje at vi som de kallar for køyre teknisk breid, eller køyre tekniska breid. Det var særlig atla i samband med vinnliga busskøyring. Og da vi fer ut av større veien av Kjeppmanhavn, så sier fralæreren Rimme, Alexander, vær fyrirøygaver. Du varst ikke hva kan hente. Og han endet til også om i år. Han sier ikke at det kan komme en seier ut for det, men han sier just det som køyrelæreren har sagt med meg under 1973. Vær fyrirøygaver til du varst ikke hva kan hente. For 2800 år siden levde en av Taimon profeten som vi kallar de små profeten. Det var Amos. Han var virsten i Israel mellom 600 og trusk til 645. Og han sier ved samtidig syna, i 4. kapittel vers 12, «Gjer det til røyer». Han sier mer enn det. Han sier, «Gjer det til røyer at møta gode tøyne». Jeg var ikke givet om hvert for å være, hver for å komme, men jeg var pura visst, «Gjer det til røyer at møta gode tøyne». Da Jesus var kommet til enden av skøynen her nere, så savner han lærersvennene som hadde vært sammen med vinen, sammen visser. Tar det oppleva som enkt. Tar det seg mannen stedla 11 over. Tar det seg Jesus lette deg ryse opp. Han har gjort vatten til vin, og han har stedla storm. Og nå sier det her, og øtten, han har vita hva for fram i hoan til hesson mannen, han kjente der, som vi sier, uten. Og han sier øtten om framtiden. Og han sier, vet du, hjertet tykkere øttest ikke. Tid trykk var god, trykk var med vi. Og i huset færges munns menneske bosteier, var det ikke så jeg sagt til kunde. Så jeg færre borster, jeg sier at det kunne stå til røyer, og ta jeg det færre borster, og her vi gjør det kunne stå til røyer, kom jeg atter, og ta seg til munn, så de skulle være her som jeg er. Og her som er færre, kjenner ditt veien. Jeg var ikke ivig om hva for å hente. Jeg er ferdig av sted, og jeg kom i atter. Og i det sitter vi til høttelen her, og boja, tog han kommer atter. Vær fyra gaver, køyr tar du køyre, vær fyra gaver til du varst ikke hva kan hende. Amon sier, gjer til røyer at møta god til noen. Og Jesus sier ved synar, jeg færre borster, men jeg kom i atter. Og så spørningen, du til røyer, har du gjørst opp, og du til røyer at møta god til noen. Det er spørningen som vi får at enda vi kvalt. Har du spørninger, så er det nekv her som vil samtale dette og grønne male. Så stekk etter om det skal være. Så så til røy at han dagen ta og i Herre Jesus kommer. Vi lever i en utsikkere vær. Best som frier og ikke vant så er ofrier og krutsk. Vær fyra gaver. Herre, jeg vil takke deg nå vidt enda i sånn løtene i høttelig kveld for dette høv. En affær at ha vært sammen om året. Herre, vi tok som hesser etter plasset du er ferdig hjem, at gjøre okken, og ødelen tøymen som har sett alle suttet til vi har innfallet seg til røyer. Her vet ikke at ødt skulle komme i hendet steg. Jeg vet det som hitt steg, som lukket 16 menn rakna, og om han vittnesbord som rydder med over djøver om steg. Og her ikke vet at ånden skal fære. Her er tale i kveld,
onker som ivast, så gjør det dirve og styrke til at en slukke kan stekke av og få en samrøve om vi skiftene. Så legger jeg dere i tynner hender her. Vi ber for støvn i landen, gjør til visdom, så rettar avgjører kunne takast. Ber for dem i sjuka, veike, ber for dem som høgter sett, dem som av sjøvnen og ærestandens og uthøymnare, vi ikke akkurat landsmån hver det stedt. Og frem alt, frelst landsmenn akkurat her. Så ber jeg for løtene 17. kveld at du skal sikne henne vi. Og sikne til åkne alt som vi har her i kveld. Vi ber det i din egna navn, i navnet til Jesus her. Amen. Så skal jeg ta løsningene her. Klokkan 22.30, klokkan 11 i kveld. Da det åpne hus her i Høtlen i Halse. Og det nok mest for de unge, men annars at som føler seg være unge, kunne jeg snøre vi. Så at hjertelig velkommen til Løtene, klokkan 11. Så det i morgen. Da det såleis at klokkan 20, da en kunnande funter i Åvarasæle og i Ebenezer. Og tannfunteren, han om felags samkommelig tiltøk. Og øyne her et hjertelig velkommen. Og så får vi til 17. parten i morgen, tar vi etter i høtlene. Og til langt klokkan 13, til 15, ta kafé for ødel i høtlene i Halse. Og så klokkan 15 møte for ødel atterlig i høtlene i Halse. Og så evangelsmøte klokkan 20, og etter opp i hus klokkan 22.30. Vi får enda med å synge lyssala vissa Jesus min, og vi reiser oss.
Det var lykke 8-3, og det er at vi får vidtjen av Bethesda-køren under morgen. Bethesda-køren er vi til bægemøten i morgen. Og som sagt, så er mulig til å komme til å prate. Så endelig ikke det knatter, hvis de føler at det tar over 4 tog.